Hei, sånn og sånn. Hjertelig velkommen til en helt ny retro-lørdag med Synthastic her i dag. Før jeg begynner denne episoden her, så tenkte jeg bare skulle si frem igjen en annen gang at denne episoden her spiller en fredag kveld klokka 11:30. Så jeg veldig sent ute, så denne episoden her den blir ikke lang I det hele tatt. Det jeg tenker I dag at vi skal finne hun der heksa som vi så I forrige episode. Se om vi finner igjen henne, og se om vi kan for eksempel prøve å komme oss inn på det overnaturlige. Der det noen som ringer. Det hun der spådama som sendte oss den der forferdelige daten fra forrige gang. Ikke gidd å snakke med henne, please. Var det sånn at vi trengte en ny jobb til henne? Hun praktikant I politikk, men hun ville vel ha en jobb innenfor just stemmer. Hun ble venn med Ramir, snakke om hobby og få et ferdighetspoeng. Men vi kan ta oss og sjekke først og fremst det der med jobben. Oi, nei. 44 millioner på en jobb, det... nå snakker jeg mye styr her. Men... 44 millioner på en regning, skal jeg si, nå som vi har en godt betalt jobb. Sånn går det når du skal drive og forkorte ting. Tilgjengelig jobb innenfor helsevesenet, nei. Journalistikk, nei. Dans, nei, nei. Da var det ikke noe innenfor juss I dag heller. Kan vi ta og resirkulere de avisene her. Sånn. Det var den ut av verden. Og snart de avisen her ute av verden nå. Kan vi ta og resirkulere den også? Og så kan vi ta og gjøre rent det der. Hvor vi skal finne ut der heksa, det jeg egentlig litt usikker på. Men jeg tenker at vi kan jo ta og dra... Jeg husker ikke helt hvor vi var forrige gang, når vi møtte henne. Altså, det over en uke siden jeg spilte inn forrige episode, fordi den ble forhåndsinnspilt på onsdag eller torsdag eller sånt forrige uke. Så jeg husker virkelig ikke alt her. Men, ring etter drosje. Det begynte å regne nå. Altså, jeg har jo den der Ultimate Collection på Sims 2. Fordi jeg eide spillet her på disk, og da fikk jeg det spillet her av Origin, fordi jeg kunne bevise at jeg hadde det. Og da fikk jeg absolutt alle pakkene. Altså, jeg tror jeg uansett hadde det. Jeg ganske sikker på at jeg har vært komplett på alle spillene. Der fikk jeg to nye ønsker også. Da kan vi se hva de Hun vil kjøpe seg noen smykker og spille dart. Jeg bare håper at jeg ser hun der heksa når hun eventuelt kommer. Oi, hvem det? Det ikke han I hvert fall. Kåre Winsleth. Sperva stjernetegnet ditt. Vi matcher ikke med den fyren her I hvert fall, så jeg tror ikke det egentlig noe vits at vi prøver. Men det hadde vært gøy å prøve å finne noen vi matcher med da. Vi matcher jo med Ramir. Kanskje vi skal be han om å komme hit. Går det an? Nei, tydeligvis ikke. Han vel ikke her heller. Herregud, det så lattelig høyt fra bare de her. Det var Gabriel Grønn. Kåre. Og Kent. Så Ramira ikke her nå. Og heller ikke hun der heksa. Jeg litt usikker på hvor vi kan finne henne, altså. Kanskje ett skritt å være der på kvelden I stedet for på dagen. Men... Kan jeg dra med han der Ramir? En annen tomt. Drosja kommer snart. Åh, men.
har glemt å skifte plassering, så den opptakstingen min står fremdeles der. Vi kan dra på offentlig bibliotek. Og så vi må bare reise rundt til vi finner hun der dama. I mellomtiden så skal jeg prøve å se om jeg finner noe om det på Google. Which The Sims 2, where to find? Se hva som kommer opp her nå. Where do you find witches? They are like nowhere and they're not coming to any plots. The best way I found was to have a sim whose turn was on hearts and witchiness. Then get a sim to call matchmaking service. If you don't get the friendship up enough to ask her to move in, then just call her during the day and talk on the phone with her. Once they're friendly with each other, it's easiest to get her to move in. After that, you now have the control of a witch and can make others. I have a bomb witch. Okay. Men det står... Jeg har vel en sånn her turn-off, jeg har ikke jeg det på hekser. Nei, ok. Men jeg får jo ikke endret de her. Åh, Gud. Lynn, Jasmine, Odne, Jan, Juni. Jeg driver å lete etter Amir. Tage. Nei. Men jeg ser nå at vi matcher jo veldig godt med Bjarne, da. Ja, sånn går det når du ikke sjekker det her ordentlig. Men det står et annet svar. Jeg hørte at you can go to community left and there are witches and warlocks around the telephone pole. Det var jo der vi fant hun der heksa i forrige episode, så vi skal nok ikke se bort fra det, så at vi kan finne hekser rundt her. Men jeg må nok vente til det kveld, altså. Oi, hun veldig sulten. Kan du kjøpe deg superchips? Er det det hun står og spiser? Nei. Superchips! You need some food, girl! Hun har egentlig fortsatt. Der er det jo mørkt. Så nå kan jo... Kan det komme egentlig litt når som helst. Er det do i nærheten her? Det er det der. Det er sikkert herredoen. Nei, det var damedom, for jeg så det gikk inn en mann der. Come on, witches! Witches, witches, witches! Å, herregud. Det legger skikkelig her nå. Der! For å drikke den fonstøgga, den skrekkelige heksa. Skal vi prøve å bli bestevenn med hun her da? Fortell en historie om kunst. Spør om hva et stjernetegn er. Altså, jeg vil bare bli en heks. Jeg trenger ikke mye av deg, altså. Jeg har begynt å tordne. Hva gjør du? Er det en sånn fyr som skal komme her og hilse på? Hvem er det? Smakløs sjelatan. Det var det vi fant ut. Det var det som en svindler, var det ikke? Altså en bedrager. Altså, de er venner nå. Men den der langtidsmåleren er jo ganske lav. Jeg husker ikke helt hvordan jeg får opp den. Underhold, vits. Klem. Vi prøver oss på den der triksballen nå. Jeg tror vi snart er nødt til å gå og spise litt også. Men altså, jeg tenker nå at vi kjenner nå heksa her. Så da er det litt lettere å invitere henne over. Altså hjem til oss, fordi Simen min er bare nødt til å få i seg mat nå. Hun er stuptrøtt, og hun
Hun veldig sulten. Da bare drar vi hjem, og da bare klipper jeg til vi hjemme igjen. Ja, vi kom hjem igjen, og her sovna jo da simmen min på gulvet. Rett ved siden av kattedoen, som trenger en rengjøring. Mens hun selv stinker. Men vet du hva, folkens? Jeg tror jeg kommer til å avslutte denne episoden her nå. Som jeg sa innledningsvis, så vil ikke den... Oi, bare for å utsulte. Men denne episoden her kom ikke til å bli så veldig lang på grunn av at klokka var så veldig mye. Og jeg skal på jobb igjen i morgen, så det veldig greit da å... At jeg får på en måte tatt ut... nå snakker jeg meg bort her. At jeg får klippt, og at jeg får... For ut denne episoden her før jeg drar på jobb i morgen, fordi etter at jeg har dratt hit, så da kommer klokka til å gå så innmari fort. Åh, jo der damer ringer hele tiden. Men ta Jøren der, og så... Ja, jeg bare tar og avslutter her nå. Ha det bra, og så ses vi på mandag. Da blir det ikke grilla challenge, fordi som jeg skrev på Facebook, så vil grilla challenge ta litt sommerferie nå, fordi jeg kjeder meg veldig med gameplayen der nå. Jeg sliter veldig med å finne 2 episoder i uka, hva jeg skal finne på, så da blir episoden veldig like. Men så morer jeg meg veldig med Rugs & Riches, og da tar jeg heller og skifter om litt, sånn at jeg da får 2 Rugs & Riches i uka, og 1 Grella Challenge. Det blir i hvert fall nå i sommer. Men, nå har jeg sagt ha det i sikkert sånn snart 2 minutters tid, og snakket meg bort og alt det her. Så da det vel egentlig bare på tide å gjøre noe med saken. Så da håper jeg at du har en fin lørdag i dag, og så ses vi igjen på mandag. Ha det bra!